Ja vel, da starter vi dagens utgave av FKH direkte. Og det som så ut til å bli en trøstesløse 1-1-kamp endte med tap på toppen av alt. To minutter før slutt så skårer Erik Brenden for Sandefjord, sånn at ja, det hele var fullkomment. 2-1-tap for FK Haugesund, altså. Hva skal du si, Kjelli? Dette var trøstesløst. Ja, det var egentlig det, men når det er sagt, så produserer de jo faktisk flere målsjanser enn Sandefjord. Allikevel så vinner de ikke, men vi er jo ikke imponert av prestasjonen, selv om de produserer såpass mye målsjanser heller. Men nå ble det sånn som det ble. For å ta det litt kronologisk her, FK Haugesund fikk en kanonstart, skåret etter 23 sekunder. Det var Tore Pedersen som tråklet seg ned til dødlinja og ga ut til Sondre Liseth, som sette ballen sikkert i mål. Men det var jo det eneste positive på en god stund. Etter 17 minutter så utlignet William Kurtovic for Sandefjord, da han fikk stå alene i feltet. 1-1 var også pauseresultatet. Og så det ulykksalige 2-1-målet etter møljespill i FKH-forsvaret. To minutter for sluttet altså, sånn at det endte med tap for FKH i dag. Kolla, hva sitter du igjen med etter denne uhyre kalde opplevelsen? Det var kaldt, var det. Jeg tror det var vanskelig å spille på banen. Du ser at de, liksom, når de går inn, så bremser de opp lenge før enn hva de har gjort, så det var nok ikke så lett å spille ut på der. Så det var nok tøffe forhold for dem, men det hadde vel håpet om en litt mer åpen kamp når en gikk opp til 1-0 så kjapt at vi kunne få litt, sånn, litt mer fyrverkeri og 4-3 i dag, men så det ble det litt trøstende. Du kommer rett fra Barcelona, sånn kuldesjokk. Du kommer til å stå med hua hele... Jeg må bare stå med hua, ja, for ellers så ryker jo sendingen. Skal vi se. Jeg er spent på spillerbørsen her da. Hvor mye den er preget av det skuffende resultatet? Skal vi begynne med Egil Selvik i mål? Ja, jeg er kanskje litt snill med han, men jeg gir han en femmer. Litt på bakgrunn av den ene redningen han har i første omgang, som var bra. Han ble stående og redda, men jeg er skeptisk til de løsningene han velger med beina spesielt. Og så synes jeg det at det begynner selvfølgelig ikke med Selvik, men han spiller jo Ulrik i trøbbel oppå den siste skåringen der. Så en del dårlige vurderinger på taktiske valg når han har ballen, synes jeg. Så fem da er kanskje litt snille. FK Haugesund står altså opp i en 4-3-3-formasjon i dag. På høyrebekk spiller Ulrik Fredriksen. Hvordan synes du han gjør det i dag? Jeg har prøvd å yte spilleren litt rettferdighet i forhold til å hente fram gamle drillometoden før analysen kom og hente opp noen plusser og minuser. Nøytrale berøringer har jeg ikke tatt. Men jeg kjenner jeg er litt rusten, men likevel på det som Ulrik presterer, så synes jeg det, ja, det holder kanskje til en trier. Det er en trier, vil jeg påstå. Er det sånn at han blir aldri en ekte bekk, sånn som du ser, i og med midtstopper enn bekk? Ja, hvis de skal spille med offensive bekker og sånn, så er det nok ikke det hans forse der. Hans forse er jo å stoppe angrep og stå bak som en stopper, så jeg tror nok det med når han har ikke den faktor med høyre fot hvor han kan curle inn det innlegg, og han blir suttet opp i posisjoner sånn, med passninger sånn, så han ikke skulle vært gjort, så du ser at han er ikke klar for det, eller han er ikke vant i det, han er ikke rolig, sånn som du ser på Tore, så er en kombinasjonsspiller, så han får liksom ikke, så han er nok suttet på en feil plass, men han må gjøre så godt han kan, og det gjør han i forhold til at de gjerne har ikke noe høyrebekk i dag. Tore Pedersen spiller jo venstrebekk da, som vanlig, legger altså opp til 1-0-skåringen til Sondre Liseth. Utover det, hva sitter du igjen med? Ja, jeg synes faktisk Tore gjør det ganske bra, og hadde han blitt brukt litt oftere, og så ofte som han kommer, så hadde de skapt flere muligheter for scoring. Så Tore har gitt en 6-er, fordi at han rett og slett deltar mye og gjør en god jobb som bekk. Men når det er sagt, så jeg mener jo at i det mannskapet FK har på banen i dag, så er det et mer 5-3-2-mannskap enn det er et 4-3-3 eller 4-2-3-1, som det ser ut som de spiller i andre omgang. Men Tore, tror jeg du hadde fått mer ut av hvis han hadde spilt på si beste sida i forhold til fot. Men han får en 6-år, ja.
En som aldri pleier å være dårlig, det kaptein Benjamin Tidemann, som jo frykter forsvinner etter sesongen. Hvordan var han i dag, synes du? Ja, jeg synes jo det at utifra de tallene som jeg har, så er han, han er en 20-år. Han er blant de beste spillerne. Altså han har, i første omgang så har han jo for eksempel 8 passninger der som er høy kvalitet på. Den signaturpassningen hans på den krossen synes jeg han er skikkelig flinke på, rett og slett, å velge gode løsninger fremover, fornuftige løsninger. Og han blokkerer og vinner en del inne i feltet, så jeg synes han er en 20-år. Hva med Bertel, som han ble kalt for i FKH-miljø, Anders Bertelsen, som har fått en god start i FKH-drakten? Jeg har flere positive berøringer på han i andre omgang enn i første, og han nå gjør en brukbar kamp, synes jeg, og jeg har gitt han en 6-år. Noen du ville tatt opp eller ned i forsvars-5-år, om for å si det sånn? Nei, jeg er enig med Kjelle i forhold til bedømmelsen der, så det synes jeg Tidemann er den som er bra, og ikke minst Tore da, som kunne fått en del baller kan komme på noen susende 100-metersløp, som vi kaller det. Så han synes det var det beste i dag bak. Over på midtbanen, Torjen Austdal begynte i den sittende midtbanerollen, så han gjorde, så han bekledde seg godt mot Viking. I dag så ble han byttet ut til pause. Hvorfor det, tror du? Nei, det er jeg litt usikker på. Jeg har han til en 5-er. Jeg synes ikke han var spesielt dårligere enn en del av de andre. Så, men det var kanskje noe spesielt de så etter som de ville ha ut. Ikke vet jeg. Skal vi se. Vi skal ta og snakke med målskårer nummer 1 i FKH-drakten. Jeg får så vidt den ene sto. Allerede etter 23 sekunder, Sondre, så skårer du. Før vi snakker om driten etterpå. Hvordan opplevde du den skåringen? Nei, det er bra gjort av Tore, så kommer jeg der og så ja, går han i mål, så det er ikke så mye annet å si nå. Men kommer han så tidlig at dere ikke får noe drahjelp av han, og kampen er ikke i gang ennå, for det skjer ikke så mye etterpå? Nei, det kan du si, men det skal ikke være noe ulempe å skåre tidlig, så vi kan ikke bruke det som unnskyldning for at ikke vi gjør en stor kamp, og barn er jo som han er, men det får vi heller ikke gjort noe med, så det er skuffende at vi ikke får noe momentum etter den, og at vi klarer å drepe kampen tidligere, for det har vi muligheten til, så ja, det er skuffende. Ja, du klarer liksom ikke å sette fingeren på hvorfor det går sånn som det går? Nei, jeg gjør ikke det. Det er humpet jo på det her. Vi sliter litt med kvalitet. Og så er Sande for et godt lag, det vet vi, men det er skuffende her hjemme at ikke vi er bedre. Altså. Vi er nesten ikke tapt her, og så gjør vi en så svart kamp. Og jeg er lei å høre at det er sent på sesongen og at vi ikke har noe å spille for dette. Det er bare piss. Vi skal vinne de kampene vi møter opp, og det er jævlig skuffende. Hvordan var det å spille ut på her? Sikkert knallere bane og glatt og så videre? Ja, det var det. Men det var akkurat likt for de der inne, og det er ingen unnskyldning. Og det er noe vi skal kunne bruke noe positivt, og vi har spillere som skal takle det. Og så det er sånn det, og det er likt for begge. Utrolig surt i slutten der etter alt det møljespillet, så klarer de å sette ballen i mål. 2 minutter for slutt. Ja, det er typisk det når vi ikke klarer å avgjøre det selv, så kommer den i ræven, så det ja, er en skuffende. Men 2 kamper igjen, sesongen er ikke over, så det gjelder bare å bygge seg opp i løpet av uken som kommer nå? Ja da, det er sånn livet er fotballspiller. Du går enten en tøff helg i vente eller en fin helg, og så må du på jobb igjen på mandag, og så må du trene hardere og gjøre det bedre, sånn at du kan være mer forberedt. Så det får vi gjøre, og så får vi legge alt i pott de 2 kampene. Takk for praten, Sondre. Mr. Rødegård, kan vi få en prat med deg? Sandefjord-trener Rødegård, sikkert en fornøyd mann i dag etter det senere målet og 2-1-seieren. Ja, klart vi er fornøyde når vi vinner. Hva synes du om oppgjøret ut på her? Fortjente dere alle 3 poengene? Det er jo en fotballkamp som blir veldig preget av banen, så det er jo ikke noe sånn stor fotball, for det er glatt og vanskelig, så begge lagene må jo ta hensyn til det. Så det er jo ikke noe sånn glitrende spill fra noen av dem, og ikke all verden med sjanser, men vi har vel de største, nå er jeg subjektiv, men jeg tror vi har de største bortsett fra målene også. De har en på slutten der som Jakob redder før vi skårer, men ellers så husker jeg ingen store Haugesund-sjanser. FK Haugesund er en omtrent ligans beste hjemmelag. Var du dermed skuffet av det de leverte ut på her i dag? Jeg er skuffet av Haugesund. Ja, eller at du overrasket at det ikke fremstod i en bedre posisjon? Nei, vi er jo fornøyde med at vi vinner da, hvis motstanderen da taper, så er det fordi vi har gjort dem dårlig, og det er vel dem som er skuffet av egen innsats i så fall. Vi er jo ikke skuffet av motstanderen. Ja, men jeg tenker på, var du overrasket at de fremstod i så dårlige positurer i dag? Nei,
Som oss, som jeg sier, banen sånn som man og da innbyr ikke de så mye fotball, så de må spille på den måten, og vi må spille på den måten, og da blir det litt sånn deretter. Ja. Og nå i alle fall plassen sikret for Sandefjord? Ja, nei, kanskje det vi har sagt hele tiden, at vi har vært, jeg er ikke opptatt av den tabellen, men da slutter kanskje mas om de spørsmålene hele tiden. Ja. Jeg tror du kan kose deg med tekst-TV i kveld, med tabellen. Ja, takk. Skal vi se. Niklas Sandberg, en skuffende kamp for alle i blått og kvitt. Hvorfor ble det sånn som det ble? Litt vanskelig å svare på. Håpte vi at vi kunne ta steg med denne kampen her og vise at vi har utviklet oss i sånne situasjoner som dette, men det fikk vi ikke til i dag, og det er skuffende. En av de tyngste gjør egentlig, fordi vi må sette mer krav til oss selv med å levere i sånne kamper som dette her. Selvfølgelig tungt i kampene vi taper med mot Kristiansund bort og litt sånn, men den her er liksom, hvis du tar de her, så tar du litt neste steg da, i hvert fall inn mot neste år, det klarer vi ikke, så det er skuffende. Sniker det seg inn et eller annet at dette skal gå greit? Sandefjord har ikke vunnet på 9 kamper eller hva det er, med Hima, med Sterke. Sniker det seg inn en sånn en følelse som ødelegger for dere? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror vi har en liten trygghet hjemme, at vi er gode her, men det er merkelig at vi ikke skal liksom gå og kjøre videre over dit, vi får den ledelsen også. Så, som sagt, vi er skuffet egentlig, så vi skal ikke skylle meg annet enn oss selv i dag, for det er ikke godt nok. Og synd at vi ikke klarer å ta det steget. Hvordan er det å være litt sånn finslepen kantspiller ut på matta her i dag? Det så glatt og vanskelig ut. Ja, men sånn er det, sånn vi takler. Så det er litt falle, og vi gjorde ikke godt nok på de forholdene der. Og du kan møte de hvert år, og gjennom to kamper også mot Molde, så da får vi slå tilbake da. Ja, takk for det, Niklas. Skal vi se, du fikk sagt at Torje Naustdal fikk en femmer på børsen. Sondre Liseth, målskåreren som vi snakket med her, hvordan belønner du han? Av og til synes jeg Sondre Liseth er litt mye armere og bein, men i dag synes jeg han var god. I dag synes jeg han jobbet godt, og spesielt i armene så hadde han mye gode passninger, og han vrei spillet, og han var konstruktiv hele veien, og jobber og sleit. Jeg synes han fortjener en 20 år på børsen i dag. Han tok virkelig tak i det for FKH sin sida. Hva har du gav Tore nå igjen? Tore ga jeg 6. 6? Er det greit med 6 år på børsen, Tore? Ja, det var snilt. Det er jo surt nå, da, selvfølgelig. Vi vil jo gå for seier på hjemmebane der og gi publikum en god opplevelse, men nei, ja, gikk ikke sånn den veien i dag. Ja, du hadde sikkert sett for deg en kjekkere kamp da du allerede til 20 sekunder tråklet deg ned til dødlinjen der. Ja, jeg gjorde det. Jeg begynner jo ganske bra, og så synes jeg, jeg vet ikke om jeg tar for gitt deg eller tar for lett på det da. For vi er jo ganske dårlige etter målet, og så kommer vi litt inn i kampen igjen, og så synes jeg andre gang i starten er ganske bra. Og så, ja, så blir det sånn som det blir da. Men altså, det at dere får en så tidlig scoring gir en sånn en ro og en trygghet som var litt ødeleggende for dere da? Jeg skal jo tro at når vi får en sånn scoring at vi bare skal gønne på, liksom som Bodø, bare fortsette. Men vet ikke, det gjør jo ikke de beste forholdene, men det gjelder jo begge lag. Men vi blir litt puslete, vi vinner for lite dueller, så vinner vi litt for lite andre baller, og så, ja. Synes det er begge mål de scorer er litt for lett, egentlig. Det er litt komisk det andre målet. Ja, det var mildt sagt komisk. Det at dere ikke har all verden som spiller for, er det tull å snakke om at det påvirker prestasjonene deres? Jeg vet ikke. Jeg synes jo sånn, når vi bodde og mot Viking, så har vi jo ganske bra innstilling om å levere to gode prestasjoner. Men det er med to gode lag, ja, som naturlig blir tente på? Det er nok det, sant? Det er jo gratis. Da får du liksom denne tenningen fra start, og så i dag så er det jo, sant, kan du si, bane dårlig, alt sånt som det, men hvis vi skal ha en god neste sesong, så må vi jo, kan vi jo begynne nå. Så. Nå får jeg begynne i Drammen, blir det vel, neste helg? Ja, satt jeg på meg på, men vi vil jo vinne borte da. Vi har jo ikke hatt så mange borte her, så kan vi begynne der. Ja, har vel vært 2 kunstgrasspoeng så langt i sesongen? Ja. Så vidt jeg har hørt, 2 UA har gjort det. 2, ja, sant. Det er jo ikke all verdens. Yes, takk for det, Tore. Skal vi se, kjapt videre på Museus 7 til Liseth, ja. Petter Terkelsen som var tilbake i laget etter sykdom mot Viking. Ja, jeg synes han nå er en
han är en kjekke spelare att se på för att han är sån box to box spelare som löper mycket och jobbar hårt och kommer sig i goda positioner och är klok fotbollsspelare. Så jag håll på mellan 6 och 7 på han och men jag landar på en 20 år tänker jag på Terkelsen nu. Okej, okay. Alexander Söderlund, detta var sällsagt meget skuffande. Vad tänker du omedelbart efter detta 2-1 tapet? Nej, alltså det har ju skett så många gånger nu så det är ju ett eller annat som inte klarar oss att få tak i. Vi har ledat och kommit undan och tapt ganska många kamper som är nej, det är skuffande och det är flaut på en måte. Så ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men ser ingen annan gnist i ögonen på dere mot Viking och mot Bodø/Glimt, dessa lagene som liksom är ranka gott över dere, eller Viking är för så det, men likaväl. Jo då, det är säkert inne på något. Samtidigt så känner jag att man får en god start, alltså man får en god start idag också med tidigt mål och med jag känner liksom på uppvärmning allt att med på och med gör det man ska, så det är liksom och så släpper man oss ner i löpande kampen och så tappar man alltså först och tappar som tappat så mycket andra bollar och man klarade inte att plocka upp och det fick bara komma. Så nej, det är tungt att stå här nu alltså. Ja. För en tung spets, inte lika att spela på kunstgras, var det nästan som att spela på glatt kunstgras ut på det idag. Det såg ju hårt och vanskligt ut. Ja, det var ju det, men alltså det är ju likt för alla det, så det är inte så lätt att löpa på det så är det blir det en krigkamp som så det är sånt så det är. Får bara göra så gott jag kan. Ja. Gott att bara paddeln har fallit tillbaka på. Det var käckt för dig helt gott. Ja. Snill nog Knut. Nej, men sånt så blir det jag bara halv käcka helg för dig likaväl. Ja, då nej alltså kämpa helg detta. Men Strømsgodset neste, Molde i siste. Jeg må jo bare slå tilbake. Hva er realistisk å få med seg etter de to kampene der, tror du? Nei, vi kan ta 6 poeng med. Altså, vi kan gjøre det bra mot alle, det har vi jo vist. Det er klart, vi må jo være giftigere. Altså, når vi får inn på Martin, så får vi jo enda mer litt trøkk i boks. Altså, vi er jo, altså, vi kommer ut på sidene, men vi slår jo ikke ballen inn. Altså, jeg vil bare ha ett touch, og så bare bang inn, gang på gang på gang. Vi starter løp, og så må vi snu om og starte nytt løp. Altså, det er ingen rytme i det. Så de bruker ikke styrken dine på rette måten? Nei, det har vi nok ikke gjort, i hvert fall ikke i dag. Så, men vi har jo snakket om det, men vi får det ikke helt til. Tack för det, Alexander. Bra jobbat. Ja, ska vi se. Martin Samuelsen såg det, men det har man. Ska vi ta han i samma slängen. Ja, Martin, lite av en övergång, spela en omgång i upprykskampen på Djärvbanen och rycka upp till tredje division med två lag och så komma in och spela halva kampen här, men likaväl alltså utan resultat idag. Hur surt var detta? Det var otroligt dumt. Syns vi borde gjort nog till att vinna. Och så är det ju uheldigt alltså. Du kan kalla det marginer, men det är ju sån det är 90 minuter da, så du ska ju kunna vinna kampen hvis du förtjänar det, så ja, dumt. Du drog dig förbi där ett par gånger, fick in ett och möjligen två skudd där, men det ville sig inte. Ja, jag måste bara pröva, men jag måste komma oftare på ball. Det är ju sån generellt alltså ju oftare jag får ballen ju bättre presterar jag, så jag måste bara få ball i mellanrummen där och farliga positioner, så pröva få något till sjö, så men etter at Söderlund kom tilbake, så har det liksom blitt deg eller hans som spiller. Burde det vært plass til begge, mener du? Eller? Ja, det bør jo være det. Men det er jo to forskjellige FKH, 2019 og 2021. Men altså, Søder han er en veldig god på det han er god på. Altså, du ser jo at han, det er jo en grunn til at han har hatt den karrieren som han har hatt. Han har jo ting å tilføre laget vårt, men jeg mener jo klart selv at jeg har ting jeg kan tilføre ego med å få ballen og skape trusler og ubalanse og kan gjøre litt i boksen, så det må jo kunne være plass til begge. Ja, for du virker jo ikke ute av form når jeg, sånn som jeg ser deg. Nei, jeg har jo spilt kamp hver uke nå i 4-5 uker, så jeg er jo skal jo være i topp for meg nå. Nei, så det var kjekt og når jeg ikke har spilt så mye her og vært opp og ned og spilt litt med unge gutter og Grinheim og Paul, som er dyktige trenere, en fin gjeng, så
det är bra att vi fick det upprykket att det är ett lag i tredje division till nästa år för de som liksom pushar nerifrån. Men alltså det är ju inte, jag har inte lust att vara bland dig i det hela, men när en först är där så må man göra det bästa utav det. Klart det. Då kan få slå grusom tillbaka i Drammen på nästa säsong. Tack för det. Tack Martin. Ska vi se. Vi hoppas att Jostein Grenau kommer ut här igen. Vi var kom till. Nej, men var väl, man hade gjort oss färdig med mittbanan. Mittbanan, ja. Vi började med Kristoffer Welde då, så blev bytta ut en kvartas tid för slut. Han jag har bägge dessa två kantspelarna på trieg. Alltså det är först och främst mangel på relationell kompetens rätt och slett i förhåll till det att när Tore fick upp och ner längs sidan där, så han har blivit brukt ett par gånger till, så kunde de skapat större möjligheter. Och så menar jag att de två kantspelarna, de tar det sig kallar för alibilöp hela vägen, de springer upp och ner där, men de gör inte mer än det i förhåll till att vinna ballen och gå in och tackla. Och de startar ju nästan aldrig. Och det, jag tror det är kanske något av det största problemet i FKH, att de har ingen startare på banan för Badouda kom in. Och därmed så blir det ett lag som är enkelt att spela mot, för att de spelar hela tiden upp i förkant av fyran. För de får inte nog trusslar in i bakrum, och då när bägge kanterna möter, Martin är heller inte någon som löper i bakrum och Alex är det heller inte, då blir det liksom spel i förkant av fyran, och det är en tacknämlig uppgave från fyran till Sandefjord, vill jag påstå då. Okej, okay. Tre på bägge dig. Söderlund på toppdela. Jag har aldrig sett Alex tappa så många dueller. Det var lite kärlekt. För det att han player vinna flera dueller än det han gjorde här. Jag ger han en femma för han jobbar hårt och står på. Det sker liksom, det, lite av det han säger i första omgången, det är att det vinner nästan ingen andra ballar. Det är ju en del dueller han har, så det sker nog runt han, men det är ju ingen löp där. Och det savnar han nog. Och så savnar han självklart att få inlägg. Men du får, alltså som Kollau säger för att Ulrik, och så hur många inlägg ska du få därifrån? Hur många regn du med att få med att spela med den typen av bäck? Så spelar Tore på andra sidan med vänster fot, så är höger fot. Hur många inlägg regn du med att få då? Alltså, ja, jag sliter lite med att förstå hur sen tänker här. Det var gärna från Niklas inläggen bör komma, för Kristoffer är den inläggstypen. Ja, men då blir inlägget sånt som skurar innover mot mål, och det är inte så lätt för Söder att komma på dig som vissa att du curlar den andra vägen. Så jag sliter lite med att förstå logiken i kursen en önskar att spela, alltså det må jag bara säga. Till slut då, Martin Samuelsen som spelar en omgång. Ja, jag syns det sker mycket på Martin. Jag har massa plussar på han, och så jag ger Martin 6. Alltså det är som han säger själv, så det, alltså han likar att ha ballen i benen, han likar att bli spilt upp, för att han kan spela, han kan kombinera, och jag syns att han gör en god jobb, rätt och slett. Då har vi dratt igenom spelarbörsen. Vi ska snacka om andra ting. Kan man de först och främst rätta på till de ska spela mot Strømsgodset i Drammen och kolla? Nej, alltså de startar ju som ett fyrverkeri i dag. Det kunde ju varit väldigt bra. Så är det ju det trycket då, alltså, som varit genom, syns jag. Det är kanske fjolårets säsong och denna säsongen. Det är ju att när du är nästan, när du ska knäcka den, så ender du opp med at du liksom roer litt ned i stedet for å da sette opp tempo, og så er det jo det at får en friske start i andre omgang også, hvor de trykker på, og så er det jo at de ikke da kommer innlegg til slutt. Og da er det jo litt selvfølgelig hva de har. For det er bekkene skal slå innlegg, det er ikke noen tvil om det når de spiller 4-3-3 eller 4-3-1. Det er bekkene som er bredden i laget, skal slå flest mulig innlegg. Men de får vi ikke så mye innlegg fra, for de kanskje ikke er så vante med det. Selv om Tore kan bli sutt opp flere ganger når han kom på det løpet, men vi vil ha mer innlegg. Og i hvert fall om vi hadde Liseth, Søderlund og Martin Samuelsen som var friske på det. Men sånn som stallen er komponert, eller laget er komponert, hadde det vært spennende å prøve 3-5-2 her med Ulrik Fredriksen inn som en tredje midtstopper? Ja, når du har tre gode midtstopper, så velger jeg å bruke de tre gode midtstopperne, og da kunne jo Niklas spilt venstrebekk, wingback, opp og ned og fått slått gode innlegg på Søder, og du kunne brukt begge de to spissene, Martin og Søder. Og du hadde fått Tore på siden som hadde kjørt opp og ned på høyre siden og fått slått innlegg med sin gode fot. Og så hadde du da hatt tre på midten, hvem det måtte være, men de har i hvert fall et mannskap mer, som ligner mer på det enn det de
den oppstillingen de hadde i dag. Og med Samuelsen og Søderlund på topp? Ja, jeg tror det kunne vært kjempespennende. Hadde du prøvd deg på den varianten når de har kjørt seg litt fast? Ja, altså nå har de jo ikke så mye å tape, vil jeg si. Så jeg ville jo prøvd noe for det. I hvert fall løst opp i det at når du har Liseth og Søderlund og Martin Samuelsen, så alle de er gode i boksen og Hedda og sånt, så må en jo tenke på hvordan skal få til å få innlegg da. Hva får en mest mulig innlegg ut da? Så jeg må i hvert fall tenke i de banene, tenker jeg. Ja. Skal vi ta litt resultater for deg som ikke har registrert det. Først en imponerende snuoperasjon. Kristiansund Viking 2-3. Det lå vel Viking unna rett for slutt, gjorde du ikke det? Jo, det var det de gjorde. Kåla satt med telefonen og holdt styr på det meste her. Og da skåret Viking på overtid, forstod jeg. Stemmer det. Og så har vi Mjøndalen-Sarpsborg 1-3. Svagt av Mjøndalen der, så hadde alt å kjempe for. Rosenborg-Bodø-Glimt 0-0. Tromsø-Stabæk 0-0. Enormt viktig poeng for Stabæk. Og så startet Brann og Molde for 21 minutter siden. Og i Bondo, det er jo først og fremst det som er interessant, så har Stabæk 25 poeng, Brann 23 og Mjøndalen 22. Det blir et rått race. Ja, det blir tøft for Hordaland. Han er vel egentlig nødt for å vinne i dag for å utligne Stabæk. For nå har Stabæk fått plutselig 4 poeng på 2 kamper. Så ser det kanskje ut som Mjøndalen de skulle gjerne gjort i dag. Så spørs det om de har mer i seg. Det er noe spørs om det toget går nå. Og Brann har da altså både Bodø-Glimt og ja, Sarpsborg kan de jo slå i siste serierunde. Men Molde i dag og Bodø-Glimt neste, det er jo knalltøft program. FKH2 opprykket, du fikk med deg den kampen der hvor de vant komfortabelt 4-0 mot Jerv 2. Hvor viktig var det for klubben å få et lag i 3. divisjon? Nei, det var jo bare deg og Kristiansund som hadde lag i 4. divisjon. Jeg mener at FKH skulle ha rykt opp for lenge siden, fordi at det er helt feil arena, og både for unge gutter og de som er innbyttere for A-laget og spiller i 4. divisjon. Så det å rykke opp i 3. divisjon, det mener jeg de burde gjort for lenge siden, og det kunne de gjort hvis de hadde ville. Men var det en erkjennelse av at de har ikke hatt god nok stall tidligere til at de virkelig har satt inn støte der til å spille i 3. divisjon, eller? Nei, det er ikke kjenning. Jeg har vel vært i klubben selv, og jeg har sagt at vi heller sikter mot 2. divisjon enn 4. divisjon, så det var veldig tydelig, men det må være en helhetlig, og nå var heldigvis hele klubben forenlig om det, og da får du det til. Så hvis alle går sammen om det, så får du det til å være i hvert fall i 3. divisjon, og det må det i hvert fall være. Og det skaper jo et enda større engasjement for 3. divisjon neste år. Da får du altså byderby mellom Jerv og FK2, og så har du Åkra da også best på Karmøy. Ja, det blir jo kjempebra. Det er viktig med lokaloppgjør, og det ønsker vi velkommen hele veien. Og vi ser bare nedover det Nord og Etne klarte å skape i forhold til det, så det er jo den entusiasmen vi vil ha. Vi ønsker sånne ting, som ønsker lokale lag møtes i høyest mulig. Et par andre ting jeg har ikke fått bekreftet enda, men Alexander Stølås var i hvert fall ute av troppen i dag. Kan jo selvsagt være en skade, men det kan også være et signal. Hva tenker du om den situasjonen i tilfellet? Nei, jeg synes jo fryktelig synd på Alex. Han har jobbet så hardt over så lang tid at det har gått nedover egentlig, fordi at han var jo så heite så det var mulig å være før han gikk i skade. Og så ble han skadet, og så har han ikke klart å komme seg opp igjen. Så jeg hadde jo unnt han virkelig og fått oppleve å bli avsluttet på en skikkelig måte i Eliteserien, men nå ser det ut som det er en lang vei å gå. Vi vet altså ikke om han er skadet. Kolla, det vet vel ikke du heller noe mer om. Men hvis det skulle være sånn at FK Haugesund ikke har bruk for han lenger, kan Vard komme på banen det der eventuelt? Ja, hvis han har lyst til å spille for Vard, så selvfølgelig er det alle hjertelig velkommen. Og for oss hadde det vært et kjempeboost å få en sånn spiller, men jeg tror FK skal først klarere ut hva de har gjort og i forhold til om han skader eller ikke. Så er jo heller det som Kjelli sier, det er jo at han rett før han ble skadet, så var det jo folk på tribunen som ville kjøpe han i utlandske. Det er klart det er kjipt når vi vet hva han har lagt ned og sånn, så er det ikke sånn han skal avslutte karrieren sin på toppnivå. Så vi ønsker jo han aller lykke før han kommer til Vard, for å si det sånn, så han får vist hva han kan. Ja da, en dønn seriøs mann som vel har ett år igjen av kontrakten med FK Haugesund. Så er nyheten i dag, det gikk FKH ut med selv, at 18 år gamle Ibrahima Sissoko fra Senegal har ungdomslandskamper for deg, er klar for FK Haugesund i første omgang på et utlån, men de har selvsagt lenger planer med han hvis han slår til.
Alltid spennende med afrikanere, men alltid jo mye usikkerhet knyttet til det. Ja, det er alltid usikkerhet knyttet til det. Jeg hadde jo håpet at kanskje de hadde suttet inn på han Vegard satt på benken jeg, i dag for å se noen av de unge guttene, de lokale unge guttene. For det er noen spennende spillere der som jeg også kunne tenkt meg å se. En bruker tross alt gysla mye energi på de unge guttene som en har i egen klubb. Så jeg er først og fremst opptatt av de, det må jeg si. Utenom Sissoko der så kommer jo Christos Zafeiris fra Gorud, så hun skal være et vidunder barn. Så spennende kan det bli neste år hvis disse klarer å etablere seg. Ellers når det gjelder gode spillere på Haugalandet, Erling Flottve Myklebust og Klaus Nekuri, så er Kolla sine elever, har trent med Start den siste uka. Gjort det helt greit der, likt seg godt. Begge to er invitert tilbake i januar, men jeg vet ikke om de får de lov til det hvis de skulle ha lyst til det, eller? Ja, det må Start spørre hverdagen først, tenker jeg, men det kan sikkert være at Start er interessert i det, men vi veldig glad for at vi har fått spillere som er interessante ved høyere oppe, og da er selvfølgelig vi interessert at de får lov til å trene med Start, og det er vi veldig glad for. Og Klaus nå skal også trene med FK, så vi er veldig glad for det, sånn at det lokale spillere får komme opp og frem. Det tror jeg er viktig for hele Haugalandet. Ja, vi har gått og ventet på den Klaus-nyheten om at FKH skal komme på banen der, men det er neste uke da han skal trene, var det ikke sånn? Jo, han skal trene med de i 14 dager, så det blir spennende å se hvordan han klarer seg på trening der. Ingen kjenner nivået hans bedre enn deg. Har han eliteserienivå inne allerede neste år, eller blir det liksom på sikt investering for FK hvis han skulle finne på å gå der til? Ja, altså, han har jo sin akkurat nå, tror jeg. Han har opparbeidet seg i forhold til Achilles han nå, så jeg tror han hadde gått over og spilt en sesong til i Vard, og så tatt et nytt steg når han er der. Litt der at han kom tilbake til der så god som han var i første sesongen med, i andre divisjon for han. Da var han veldig god, og så jeg tror han trenger i hvert fall en sesong til andre divisjon bare for å komme seg til å bli godt nok trent igjen, og så har han potensial til å spille elitserie uten tvil. Ja, jeg har jo sett Klaus mye, og synes kanskje han er den lokale spilleren som ikke er i FKH, så kanskje virkelig har noe i FKH å gjøre. Vet ikke hvor godt du kjenner han? Jo, jeg har sett han, men jeg har ikke sett han så mye til Kolla, selvfølgelig. Men jeg synes jo alltid det er kjekt når lokale spillere tar steget, så at jeg heier jo på alle de lokale som tar et steg opp. Ja. Jeg hadde han på noen guttertreninger i Kopparvik da han var 13 år. Han vippet vekk voksne mannfolk, så de prellet av på han. Enorme fysikk. Ja, det tror jeg. Og han er jo ikke akkurat der nå, men det er klart det var på noen treninger når han kom inn til Vardo og sånn. Så hvis du hadde 4-4, så var jo folk livredde når han kom med farten der. Så du som ser litt sånn der, så han er jo litt, ja, hvis vi kaller afrikanske spillere, så har han jo litt den der, som du hadde, Mustafa Sam og alt dette der, så har han jo litt der ferdigheten i forhold til at det er jo mye muskler og sånt. Og så er det jo litt på det taktiske posisjoneringen som han har tatt mye steg på nå. Og så er det bare å få forma det godt nok og bli den 24-duime hans utøveren som han må bli da for å ta steget. Forresten, når det gjelder Erling og Klaus da, så muligens skaper nok et opphold i Kristiansand med Start. Vanskelig klubb å bli kloke på. Sindre Kjellemeland og Endre Eide går jo all in der. Tror du de vil lykkes til slutt etter alt det kaoset den klubben har vært igjennom? Jeg kjenner Start fra gammelt da, når Brede var der. Da besøkte jeg de ganske ofte, og da var de en toppklubb i Norge. Og etter det så hadde jeg fått sølv med Tom Nordli. Og etter det så har det vel gått rake veien åt skogen. Og det er en klubb som famler voldsomt i blinde, og har brukt masse penger og uten å lykkes. Så det er en det er jo en plass der det burde være muligheter for å lykkes. Det er sånn som Brede hadde som ambisjon den gangen. Det var det at han skulle være hele Sørlandets lag, og det lyktes han med. Det kom jo busslaster fra Risør for å se på Myggen blant annet. Jeg har selvfølgelig ikke like stor tro på de trenere jeg ser der nå, for han var et unikum. Men jeg håper selvfølgelig at de skal lykkes. Det er jo lokale trenere, så jeg har jo lyst til at de skal få det til. Men det er ikke enkelt i den byen å lykkes. Men like viktig som å spre lokale spillere rundt omkring i gode klubber, er det å få de lokale trenere til å få
et høyt nivå å trene på. Det er spennende med de to lokalene der. Ja, det er jo fantastisk at vi har to lokale trenere i Start. Det må vi applådere og gratulere på. Og så vet vi at de har en tøff jobb foran seg. For det er ikke lenge før Start forlanger at de skal være høyere opp enn det de er nå. Sånn at det er alltid resultatorientert i fotball. Men det er kjempekjekt at vi har to lokale, og de må vi bare heie på. Forresten, har du hatt din siste arbeidsdag i Avaldsnes nå? Ja, jeg har vel egentlig kontrakt ut året, så jeg hjelper dem i prosesser med trenere og spillere på det de har, men de har god kontroll selv på hva de vil gjøre videre nå. Nå rykter om at de har pratet så vidt med et par kandidater, trenerkandidater. Det stemmer det, de har hatt en del trenere på blokker, så har jeg snakket med noen, så får vi se etter hvert hvem det blir, Knut. Er det mange som melder sin interesse når det gjelder sånne jobber, så det er fra det ganske land, eller? Ja, det er noen som er interessert i sånne jobber, helt klart. Ja, det er de 32 som søkte på FKH-jobben, de. Ja, de var videre sen. For å ta med det jo, 3628 tilskuer her i dag, så frøser jeg gjennom dette oppgjøret her. Neste kamp er altså mot Strømsgodset, borte, før det avsluttes mot Molde her hjemme. Og det er viktig for FKH å avslutte med stil. De kan ikke avslutte med sånn greier, slett den her, hvis vi skal få tro på dette nå gjennom vinteren. Nei, de er nødt til å stå opp litt, men som sagt, de hadde flest målsjanser i dag uten at de klarer å vinne. Men det er en del måten å fremstå på som jeg håper at de kan gjøre noe med. Fordi at det, jeg mener det nok så innlysende at de ikke kan fremstå sånn som de gjør ut på her for å vinne fotballkamper. Kommer Jostein Grinna ut og glir litt tilbake som en typisk engelsk manager neste år når han får Even Sehl fra Bryne inn i apparatet? Det tror jeg ikke. Jeg tror FK Haugesund har alltid vært, selv om det aldri har vært på papir gjerne at det har flere trenere, men så har det alltid vært flere trenere i teamet. Nå har de bare gjort en tydeligere struktur på det, så jeg tror det er veldig bra. Det trengs i forhold til å følge opp i hele gruppa. Det med å ta vare på de unge, de i midten og de eldste, og ikke minst ha et spiller på hverandre, ferdigheten til trenerne. Så det er nok mer og mer fremtid i det, og FK har alltid hatt få trenere, så det er vel en naturlig valg for dem. Så jeg tror ikke Jostein blir noen manager for det. Helt til slutt, det mest spennende resultatet i engelsk fotball nå nylig er Chelsea-Manchester United 1-1. Så United har tatt litt av deg etter at Solskjær fikk fyken der. Ja, det kunne vel ikke bli verre enn det det var. Jeg satt mest og så på City i dag før jeg kom her. Og der har FKH mye å lære, hvis du ser på... Ja, det tror jeg jo. Ja, men altså viljen til å løpe i bakrom, og når det kommer et innlegg fra City, så er de fem mann inne i 16-meteren. Jeg tror ikke de hadde spisset, ikke? Ja, men det spiller ingen rolle så lenge de får fem mann inne i 16-meteren når de angriper. Ja, City vant for øvrig 2-1. Ja, jeg tror vi setter sluttstrek der. Tusen takk for at dere kunne være med, og så håper vi at FK Haugesund slår grusomt tilbake ved neste korsvei. Så du...